I fer med en tur norra fjøll. Jeg gjør jeg ofte at jeg skal lø av batterien. Nu har vi nok snakk. Vi tar at jeg oppstettlaget til Løgtingsvel. Og jeg vant ikke til for å avvarske meg nek. Tror jeg at jeg ble helt av meg om å stille opp. Og jeg sier bare, ja, men jeg har til Løvs og Askåen at hvis jeg får omkring møvlegger til akkurat spennende som særlig, så alltid jeg at jeg skal si ja. Så jeg sier ja bare vi. Og hukser jeg ikke så nek mer om det. Enn at jo, så får jeg kanskje få at hver tror jeg stemmer. Nei, nu er jeg falskt emjuk. At jeg får kanskje få i mest av lei 20 stemmer. Og si at ja. Men det som nu er hent, det er at folk har skrivet til meg, og eisne stegget meg av vennen, og sagt meg at de alle velger meg. Og nu er søvann blevet en ånder til nu også vi mer at det er en øyelig arbeid. Og jeg har spurt omkring hvor skal du stemme på meg? Og jeg finner ikke vite. Det og som gjør meg glede, det er at jeg er avløydende. At jeg halter til. Det er avløydende, ærlige, og at jeg har hjertet av røttens det. Da blir vi så glade. Og jeg tror at jeg nå har vist mer til at jeg løyter av meg og alt at jeg kan gjøre noe. Men så må jeg trykke hva som de sier. Og jeg tror sammen så er jeg blevet nesten spent. Ja, det glemte jeg å si et. Og nå får jeg kanskje touche fra Finn og Sori og Teim og Krasvøren, ja. Og Maudnes. Da jeg sier at jeg er slett ikke fyrir at det skal borres tunnel til Soria så som står var nede nå. Og det er godt sier til første som jeg husker. At som nå er det ikke skillet godt, og jeg var ikke skillet godt i røver. Men det har vi så fortalt oss ned, det var 2 år Soria som jeg skrev. Det er alle stemmer på meg. Jeg sier at jeg er slett ikke ordentlig vi på at her i tunnelen og alt det. Og elsker naturen, og med dem ikke at det skal naturen og lettjast det her, som atlerne her har vært. Og svære mer. At det var ikke så farlig. Det var ikke så farlig. Det er alle sammen på meg å lykke vel. Så må jeg ha sagt og gjort akkurat øren vi har kjent. Og lett jeg være sagt, alle mer, hvis jeg kommer å få til arbeid, jeg skulle sørge for at samfunnet fungerer, så skulle folk alle stedene ha vært her mest omøvleggende til å virke. Men det er ikke ens betydende vi til at de har det så omøvleggende som kan man skal si, at de som bygger i havn, har ikke det så omøvleggende som de som bygger i Kjøtnevøk, og de Kjøtnevøk har også ikke som omøvleggende de som bygger i havn. At det er imest hver man bor, det er imest hver man og det er imest hvert man gjør. Det er det som jeg mener vi har det beste omøvleggende. Her som man Ja, det er absolutt skal man det. Det er ikke døme om at det lyder jo kanskje en om løren at det ikke er flere turer til Urnølse, til dømes, bare at det. Det lyder ånken, og ferken er så gammel. Nå har det svinnet en som er bedre enn til å være åren, ta det høtt. Ta det høtt og riten. Det er noe så lenge siden. At det er det som jeg mener vi har gode omstøver. Ikke når jeg torvelig at det er, man skal ha en tunnel eller svevebanner, så ikke akkurat det. Ja, men det sier jeg ganske mer om settene. Nu får jeg njøte enda turen. Jeg er ferdig en tur
i fjøllene. Det for jeg koppla av og lova batterien. Først dagen skal jeg ferast til Gran Canaria. Og det nok så krevjande som her å skulle til Gran Canaria. Jeg tror det ikke vel, vi har vært fri og bare sitte og slikka sol. Så nu får jeg at jeg er 4 år gammel til det. Så at jeg har ikke fyllt mer i lagren av natur og opplevelser i forrige når det fer. Naturen nå fer er at holeie og fortelle jeg synter om at jeg alltid om natur og vernt og fera folk. Jeg vil nekka sendinger i kringvart nå. Her som vel evne være konfrontera her. Og det som konger atter, det at det tykker som om at man skal vite alt, og enn man börjar i starven som løktingsfolk. Det undrar meg. Hvordan skal man vite alt? Og oppat verre det at jeg alltid det at man lovar imest. Det for jeg gjør dette, eller for jeg gjør hatta. Det er vanligst å vite hva man kan gjøre. Det er alltid i samstarv med noen annen. Så det er alt opp til hva samarbeid som gjenger ut på. Så jeg har spurt meg for at jeg lover, så sier jeg bare til han at jeg lover at være avløydende og arbeidsammer. Det lover jeg, og det vet jeg at jeg klarer i alt. Jeg har finnet noen oppgaver, så har jeg sett meg noe i det og løst oppgavene. Det så løs. Jeg har alltid man gjør det best. Hvis man skal få sette seg noe i alt. At det er ikke som om det er sport, at det er som om at løvsens vidskifter. Det kan man ikke svære på. Vi stil. Og det er ikke sen. Og så synes jeg at jeg er her nå. Det tror jeg at jeg venner til en tur som er ferdig til Himalaya. Det er på et fjall som heter Amadabla. Vi har vært her før. Men jeg kom ikke på toppen. Det er vel heller ikke ordentlig så viktig at jeg ikke kom på toppen. Det er mer turen som er det viktige. Man har en god tur til hei. Men jeg har alltid at det var så spennende og stått litt. Og så er det nok stått litt. Jeg kan være at han første, den eneste føring som har steg opp her. Det er et av de kjenteste fjødlene som er her. Som jeg ikke har hørt om da her. Og ganske heller ikke tid har vært når jeg kom til. Det vil kallet Matterhorn i Himalaya. Og det er så vekkert, det er så ekkjent. Og når jeg kan se omkring filmer ur Himalaya, så er det ikke Mount Everest man ser vanligvis. Og mynton, det stendte krekva at han fyr, noen under høfjødl. Og ser alltid Amadablan. Det er så vekkert. Det er alltid mer på. Og nå får jeg nok blå vater om beinene. Hej Elvis! Hej Elvis! Ja, raskar. Du raskar, ja. Ja, du raskar, ja. Jeg raskar, ja. Her har vi ikke alt lov. Dette er det sted som er dama vel. Det gjør meg gleien, og det er frier. Og det som gjør den særlige frien for meg, det er at det er oppbyggt. Det er noen hus, fjallhus. Det er så opprunalig gjort til at man kunne være i dem
hvis det nu er kjele vever. Og eisne, ja, kunne være torrer, ja, så er det vekkert ofta kjele. Hvis man ikke torrer, men hatt det jo til hans, men at det er torrmans hus, torrmans heia, og til men ratten, hon er ikke her meira. Nu er den her heime. Her som så ikke huset her. Og hatt det nesten beint ved veien. Så her er det ikke nøye for noen fjallhus her. Og så er det 2 hus langt nord. Det her Aurek var ikke nøy eia. Det hatt en fitte, meira smått. Og men det er hvis det ikke kommer installasjoner eller pelar og imens tåret til Aurek var øyland, hei. Det er av frieren var lagt kraft fra mer. Onke tog i drømme, så drømme jeg om at standa bilar utanfor huset. Så det er en marra fra mer. Og det er det som jeg vil hente. Det er at han marran leverer ikke. Så jeg nå tar vi det kommer sånn fera folk. Så er det oppe i en ekvastand av fera folk. Og Larsen, Elvis, kom her. Atrom. Elvis, atrom. Makta, du er kjøttene. Jeg hadde ikke atrom. Se her. Så er det affærafolkene. Jeg løsner til Tam Kloko. Det er Elvis, atrom. Plass. Nå, nu flott det. Nu er fri. Årsøk at det ble så Aurek var her, som døyre hun. Løsnen til Taimon er at nu skulle de for å leie færafolkene til andre stød som ikke er oppe her. Det kan så være her. Hvorfor skal de noe gå hosgått? Men, ja. Det er ikke. Det er kanskje jeg snakker med Kløvtar Tunko og sier at jeg ikke bryr meg om at jeg kommer færa folk hver her. Det passer helt ikke. Det er bare å gjøre ned storskala. Og så til at jeg selv og Torstein, konan vil færa til Gran Canaria. Men til måneden og at hun vil jeg si at Gran Canaria, her har det en affæra vi nå, og de har bygget folk må komme til hotell og alt sånt, selja ferier. Og til her var vi nu eisen. Det her kunne vi bare lade være vi haft. Så var det ikke problem. Og det er en løy folk og sånn. Heiton, London, at de gärna vilja komme her, og vi vilja gärna være her. Da skulle man så ikke bare bytte om, og sagt vi gjør samstår. Så flikker jeg datter fram, de kommer her, vi kommer her, lærne hos med tjøkken. De vil bo her dikt nå. Jeg synes det er fantasi, kanskje. Er det her stedet? Eiter av skøyten. Det var ikke skøy. Kanskje, jeg har alltid dronker er sen, det er eiter også. Vi fører jo nå. Det sier meg så mye som at det er ikke bare en som fokuserer på at skøyta. Det er vært en ekve de sendingene som jeg har haft. Folk nærmest boja etter at det nevnet det. Jeg så believe at det er nekket sluttlegger reisende. Men det har det så reisende haffer, skøyteren. Jeg vet ikke om det heter skøyteren, eller skøyten om. Ja, men om det så heter skøyteren, så er det skøyten. Nå, benting. Akkurat som Saltavøk, som nok en av prøver i det Saltavøk. Eller skala, som det er nu kallet skala. Ja, så løs det her. Her var det at det er slatt, og det er øyla nær vi veier, fjallavatt og heter Økken. Så er dette det mest aurørda
steg av Søgnomsle og i Føri. Og det kommer seg at det er fria. Jeg halte det ett sted at det som er fria. Men ja, det var så akkurat som ble fria etter det nødje lovene. Jo, det var Saxon. Det nødje natur enda lovene her. Så det fria her nede. Jag glömde hur det är. Jag ser hedjan santeren. Men årsøkningen til at det ble fria, det tog jeg at her skulle se hva byrking til strømframleggelse. Det var det noe som helt at det var synd for å legge naturen. Og det var nok, jeg vet ikke om det var i fjersen eller trusjon. Det er dog ikke å si akkurat nær det vi her. Men det var ikke alt som var og i møtet. Det var som det var fire. Og det er nok de som har vært fire. Det var de som åtte gjør her, som kunne få noen penger på slutt. Det var ikke til at det er den store drømmen i Tjoan Ekvon er penger. Men alltid at det er fria, så er det ikke blitt gjort når jeg vet det. Og jeg halte man skulle være hvor jeg. Jeg halte man skulle fria det opp at meira. Tog jeg at det var til dømet så har det vært gjort der, det har vært gjort der rønter av Vikon som er utenfor her. Her var en elefletje, han sleit så reka land, her ligger han. Så det ble stekket av seg selv. Men det skulle være så leis at vi gjør det noen øker som ikke være utnyttet. Om vi sier, jo, her er det kanskje noen ting vi kan tjene penger på, vi at øyelegge det, men vi lette være, så vi tror at det virus som er ute, det er det virus. Det er ikke virus i affære å skaffe oss mer kapital, for så at innflytte og utlyst et leivart feras til Gran Canaria. At jeg vil lete okkert være som vi kunne njøte og være glad for det, som vi kunne vise okkert etterkommere. Det er tvei stød. Det er ur Vestmanna til Saxon og oppa til Langer Norret til Møyling og Kjente. Her er eisne aurørst. Han sujan her. Det er fantastisk. Størst økje. Det er Lengasand. Han er helt herfra og her til. Så stod jeg nært Lengasand. Etter her vi har Lengasand. Det er vi ikke litt. Sterkere er vi ikke. Men det er jo økene som jeg halte man skulle sagt. Vi setter at det er alltid natur og parker. Jeg har vært jo de verene og se. Og så Rickard. Det er virkelig godt at man gjør det. Jeg kjenner en kone ur Sveis. Hun flyttet til Oslands. Og hun sier at Sveis er ikke verande som natur og elskende folk. Så her er småtter og skistø og her er alle steder. Her er ångastene som er orørst. Her er alle stedene mannahånd som er og det er forferdelig kjelt. Så vekkert sted som Sveis. Og det er alltid vi skulle gjort her åren. Åren vi kommer til å fyre alltid. Det er at det er, som Moengren sier, seia er seia. Og jeg har nødt å komme her og njøte frien. Og det var mest av ødlom til å være ikke samband med telefonene. Men da Erlingen kom, da var han ikke overførst. Så da fikk jeg sett en master opp. Og det er så ikke bare å ha lagt det at nå er det ikke frigjør. Det er ikke å ha lagt det at nå er det ikke basteren skjønnelig av fjallån. Så altså for meg er det godt ut at jeg hittar at naturen så er de så outdefineret at jeg kan ikke definere støttene. Det er ikke syskler eller forskanter eller nekasår, ikke beina linjer. Så det er så rikt å møte om det største er. Så det blir et univers som er uendelig. Men da du setter okkur inn som er
så det lagt. Skal ikke mer til enn det. Og det alltid vi skal få finne det. Da sier jeg, ikke at vi sier at nei, det skal ikke gjøres nærkast det nu, og alt skal bare være natur, at du kan ikke ete naturen helt, utan så at du hever okkur åen som kan brukes til ete. Men at vi byter det opp, så at vi tar nærka her, og nærka her, og det sier onker vi med, skal så alt bygge i havn, sier jeg, det forvanslig, ja, skal alt bygge i havn. Og Sverige som her, ja, det ganske slett ikke så bort. Det her alt lagt til forveien. Her noe ikke naturen. Det sørste som som jeg var så allmyntlige glede for det. Det var Gliversnes vi ute, med Kyrkjebønnes. Her kunne man fære lykke ned og her. Og at så var alt vekk, så man, oi, det var bare fantastisk natur. Så tek man og sprønner mer ut av Gliversnes. Tog jeg man bygge en større kai, så man kan innflytta mer. Ja, koreanska telefoner og så videre. Så tenker man å legge naturen, for jeg kunne innflytta mer. Og at man skal kunne få cruiseskip og så. For meg hong så det ikke skjermen. Men så man nå hever gjørst det, så kan man bare si at ok, vi gjør det her. Så gjør vi alle her utbyggingene som her, og så leter vi naturen få fri. Og jeg sier pen og lutt og støyn, Eldevøk, Kjøtnevøk, Del og sånn fantastisk støy som å smela veier, Saxon og så. Så for at ikke gjøre alt det her, og for å bygge sommerhus, hotell og en natur og vøker og nøtje. Altså, etter det at de som i hotellen så ikke er vekkert, men de som i naturen så ikke hotell. Ja, det akkurat finnes jeg en finnan prøys, Respa. Jeg har alltid eisen det jeg har fortjent. Det lekkert det her oppe. Men her har skjøtene en av grøver sett en av via lånt og det har alltid, så skulle det være grøver sett oppe til Meira og det var eisen et deilig økje å komme her. Men nu man tycker å kappa det av, så tar målagene for at gjøre tannparten av naturen større og honaligere. Han vekk. Jeg låter i Havnadalen, men her en deilig vialont, altså. Her deilig å komme, men så har man sett vindmøller her i Erva. Og det jo fint ved vindmøllene. Det skal bare ikke være alle steder. Og nu det her. Men så kan så sette flere her bare. Så leter vi forskjellig annet få fri. Det der tankene som har sort. Og det som har fyllt seg med, de har lengt seg i Horstad, så tankene. Ja, det som en skøv av plott. Men jeg vet ikke om å si det ene for Jan. Jeg vil at alle skulle få det beste møvelegene som de kunne få under teimen omstøven og ut teimen støven teier. Det viktig. Det ser viktig. Vi lakna hjelp og skola og öllum sånn. Men man skal gjøre tvøyspåret av veier og tunneler til hver sted. Det alltid ikke man skal. Og i aller minsta lei at man vil lykke heldig til som man lager hevegjørst. Og det forsømt. Jeg får snakke om at jeg gjør en tunnel til Kjøtnevøyger, og så serverer til Eldevøyger ut som elbruk. Det ikke fornuftig. Det ikke støyre landet. Hei man gjørst, det har man ikke seg selv. Hei man ikke gjørst. Det må være skyldig. Og det som gjerne vil, det få skyldig. Ikke for min egen skyld, akkurat. Det jeg har det godt. Og jeg har alt som jeg kan nyse med. Men tog jeg at jeg har noe som jeg kan gjøre. Jeg kan vite han, tanker. Kanskje noen kan bruke det. Oi, nu får jeg atter i kjølsving. Jeg vet ikke atle, ta i. Elvis, kom her! Ikke såret. Så blir vi banna her. Jo, kom her, ja. Atter om.
Eller hvis du ikke fører det ordentligt, så vil vi banna i heian. Så kanskje onker helt nå, hvis jeg heter i behøver ikke mer ut, jeg råkker vi må nødt til å sensurere det, at det er jo så negativt. Har jo ikke stemmer. At det er så ikke 11 CV. Og jeg har jo onker sport med 4, tror jeg. Det må så være av heian, og sagt, jeg er ferdig i heian, og er til ordan, og kan ta hunden vi. Og så hadde jeg sagt, jeg sjokk, var heitast. Spiller jeg så bort. Jeg ikke kan ta hunden vi, jeg skal dusje det. Så nå er vi så ikke sport. Hvis det er onker jeg har troplegger alltid, så måtte jeg bare si fra helt. Det er helt kjens betøyende vi er kvar hen og så igjen og skal være heian vi hunden til at det kreves at man har ikke nøkkelund av støyrån. Det er det samme som vi gjør til nøyrån. Konger en med over i heian vi hunden. Så inn i middelen en av måneden lokker, så er det ikke noe stort problem. Men hvis det er flere hundre sted, så blir det et problem. Det er det samme vi fører folk om og vokster i av noe slag. Mer at det vekser. Flere avmarskinger være. Og minne være mulighetene. Så vokster det ganta året som vokster. Det er alltid ikke om at. Det er båret i Kjoldekon. Flette steiner. Som man kallar det båret. Det er at om man fyrir her er Husarjekv. Og Husarjekv er her som Holtekonan bor. Holtekonan vi Husarjekv. Holtekonan ui Husarjekv. Og hinne menna er Tormansjekv. Og her bor systrene. Og det er en søkning om det. Og søkningen om sier man av sånt. Ja, men sier man Sandavei. Sånt Sandavei. Han kommer røyan til enda veien, og så ser han av båren ligger stakkeren til Holtekonen. Og hun har lagt han ut. Av blik kan det så ikke være, at han var av rei og skarlek, så jeg vet ikke om hun har hatt en større vaskdegen, og hun vasket stakken. Hun har ikke lagt han ut. Holtekona, vi elden sitter, ser hun solen og skoina, med ut av hettlene. Jeg ventet stakken min. Og det var rett av meg. Vi har gått lengt. Men til det, sier meg han har vært og pakket stakken sammen og lagt han av hesten og reiet sted. Han er stålig han. Battlet han sammen av til reiet skarlek, så han leier han opp av hestens vek. Så han leier han og synger av hest og vender så til Beckerheim. Han reiser man kom til best og kom latter. London leikar for man at det var hans velfattla. Så var det Holtekon som velten sitter. Men da hun kom så ble man jo øyne om det, ikke hun? Tog så til Aganta og til vi sterskene rundt og skivmeis rundt og fjalla lå i egen så innom brunnen. Så sa hun, sier han. Stakken. Røpte jeg systrene. Tormansjekv om man får hjelp og fenka, sier man. Men hon sværa i atter. Sværa i atter i Tormansjekv så holteslig han er. Lämmen i bam og bein og ikke orske. Jeg gakte og syster som tog hans best, det kan ikke gjøre. Lämmen i bam og bein kan midlande. Jo, her kommer jeg tankar om et, da jeg kommer her. Det er så ikke roven jeg er, la han sier. Og det er pura vanligt her. Det er ofta og eisen her heime. Og det er tog at det kommer blått ut, det er over kave. Så øylet lente her oppe som kaven lagt seg og tar han så tar det tøyer og så ender alt ut som en trakt her og en løyper og så adner videre så ender der og i ånden. Og det er en trobelegging tog at han nødja loven om dyra velferd, hun sier til at det er ikke løft. Man skal sørge for at dyrene kunne få kjøl, og de skulle kunne hetta og hatta, og de skulle ikke bli kølt, og alt det. Selv om det er dyr som
Det allt till att du kan skopronaliga är skapt till att vara i naturen på en måte. Så har man vissa människosliga känslor brötta till att nu ska man försöka få att man säger en inhelst och jag kräver så att man gör hon bara upp att man med svin och det blir säger eller allt det blir sjukt hvis det kommer från en examen. Det är snällt att vi säger och tar med skipan som här det gänger i mig som filtjon så om ett filtjon skulle bli sjukt så inte visst det hit blir sjukt det går sig på en väg. Men så att konstant inne hela vetur i en hus så skulle det nästan ha och det. Så det är inte lätt att du har långt bruk på samma alltså så traditionellt som man har här i förr. Och slett inte här och i Vavon här som där så alltså i hejan att det här av vojkom att för ska för det här jag kan heja kvant det och hans efter att säga den nu. Och äta och tror det blir slett stil. Så det är lätt att vara väl lärd och sitta och göra lower och gråta om att dyr har det ringt själv om det är dyr och livet som naturligt ungkvar här som det är sett att vara. Och så göra sådana lower. Man gör det illa tropult. Och det är vad kan man göra vet det? Man kan snacka samman. Det är viktigt. Och skilja på en annan. Inte alltid lägga under ha ytlar atlaner eller vara djuraplavar eller något sånt. Det är ofta man är så det är big, det är så eller det är havn. Det är lart och havn. Det är öjligt. Ofta jag har klöfter och klöfter än. Det är pastor av oss ner. Men så är det pastor av oss ner i havn. Och då är så är det i havn så är det byggt av folk. Ja. Och bla bla och då är det här så är det ur havn. Ska han komma här och fortälja oss i havn? Så är det alla då ja. Istället för det man snackar vilja samman. Finna det här bort. För allt i världen inte adoptera EU-lovgaver och annat så här så faktiskt bara blir klicka på en gång. Vi vill inte med. Det är välfärd är det inte störst inför. Man kan svinna röv som man inte vill väl vid dörren. Men det är så här att allt dörr. Och det är inte här. Och det är inte kave, eller regn, eller storm, eller kraft. Så är det i naturen här till var hemma. Så touchar det i naturen här till var hemma. Det är bara så. Naturen är. Det är röjligt. Men det är inte bara gott att säga alltid vad som tog. Så jag backar ner. Hette till jag säger ligger och kråkar här. Da jag var på baden, då kan du löpa att vara rum här. Det kan man inte långt. Det är allt måa bort. Jag ska inte det säkert. Jag har inte kannat det. Det är inte oisendaligt. Men jag vet att det är nek värre av att säga ligger och eisen och skria så här in i motor för jag släpper av hvis det har lus och sånt. Så det är för mer och mer av naturen. Det kommer inte ens vara vatten jag ska inte det säkert. Jag har inte mig uppåt. Men det är säkert också ur havn som kommer sagt till det. Och väl lärt. Det som ofta høyrest, det vil alltid være så. Og at det er gammel mentan. Og det er noe som folk kunne håndja seg i og si vi må ikke brøyda det. Det vil alltid være så. Men minnet er så stort, og løyvi er så stort. At det skal jeg skal fortelle at det kan ikke vil alltid være utan god. Men allt som allt som är gammalt är ena för nytt. Och då ska man inte vara så förfärliga bänken för nytt. Och man ska heller inte håndja sig, krötja sig så förfärliga fast i det gamla. Och här har jag ett döme. Detta huset ständer här. Detta huset har vi övervitt att smuja. Jag kanske inte smuja så nära att det är kärliga gammal. Men jeg har eisen vært vidt til å smuja. Og ta vært oppe at du minner vidt, og ta vært pinkeløyde. Det er huset som er årenatt. Men de som ganger her, og de som er sønder yngre inne, og kanskje eisen flere munn alltid, de halte at et hus har alltid vært her. Men det er det ikke. Huset er fra Fyrefors halvtid. Det som er åren, det skal være fra Skjøyaltfjers, Fokshovret. Det er brann, og så bygde man det her og grunn.
Og, vet jeg rett. Og en som renner her. Det er sånn her en eiter heimann hos av Fjøtlund, og det er åttan hos av Fjøtlund, og det tog jeg Fjøtlehuset stender her. Jeg vet ikke om det er noen er stedet, men det er så heimann for hus og åttan for hus. Ganske er det at det var et hus der her oppe. Det ganske sender bedre vi åttan for hus på heimann for hus. Nå er det åttan for hus. Men, sånn om eien renner her, og eien er marsk, og eier ofte er mørk, så gant jeg en av heimannhus. Og til et høy, jeg fyrir iver 100 år så gjerne, så rann eien her, som hekkni er nå. Marskje, mellom 8 hus og heimannhus, er her som heter hekkni. Men her rann eien fyrir. Så er det vi å si at det var alltid vært så, og han kjører seg året, det passer ikke. Han kjører alltid vært så, ikke en gang eien. Så at jeg har jo ikke med til å være konservativer, det er jeg. Men er jeg eisende progressiver. Alltid det med oss. Så at så her passer jeg sikkert ikke noe i sambandslokken, tror jeg at det her sier at det er her er plass for gjødel. Miflokker. Det er viktig at vi ødlån som vi har gjort, det er at det har gjort for at tingene skulle genga smittlige, og at man skal heva det godt, og jeg som gjør det godt med det ør. Det skal ikke være tog at jeg er sambandsfolk, eller jaunar, eller bygdamær, haunamær, føringer, eller araber, eller samkjenter, eller togkjenter, eller jeg vet ikke, åndkjenter, eller hunder. Jo, kanskje døy, nei, nå fører for lekt. Ikke det døyrene vet jeg, det er døyr. Men, du skal ikke bytte okkara virer og sånne fastløst uttøk. Må virka oi tøy som ta jo det saman vi taimon som Du kan jeg heller ikke som nu ferdig på i politikk sier at hvis jeg kommer inn så ferdig jeg gjør dette, eller så ferdig jeg gjør alt. Det er valgtast omstøvende. Førjone vil sammen vi, og i tøyen her å ta. Det nekve penger da? Fai penger? Vevlasprøydinger? Det er nekve som spiller. Nå, nu er vi i hus. Atlan var at det skulle sove kjalt, men jeg fikk meg litt til husen i Arne Fjord, og så var det 11, så jeg bare inn her. Og så atlan meg bare giste her, og skippa kjaltet. Men nu, jeg tror at det er samband med telefonene, så har vi funnet på om at det er nekra plakater kommer der, som jeg skal hjelpe til. Jeg har ikke opp, jeg skal hjelpe til til plakater som som jeg skal få hangt opp. Jeg har annars finnet ikke holdt frusk plakater fra sambandsplassen. Det er ikke småvis. Og det er jeg glad for det, men det kan ikke være glad for det enn så at det er ikke kommet fram, og det kommer nok ikke for en torsdag nå. Jeg skal flykke til Gran Canaria. Så ta var jeg ikke har nok plakater, men jeg har også bøylagt meg, jeg vet ikke hva sånn det hjelper meg, jeg har bøylagt meg så ikke større, jeg smekker opp. Og du er der kommende, og lorter du til at det er samband med telefonene, og at det ikke er sløktene, så nå får jeg hjemme. Det er videoen som jeg gjør det. Jo, det er ikke noen bæget vei, jeg gjør vei. Jeg helt at det var så negativ, og at det er ikke så alt sammen, jeg tror som jeg sier, men jo, så ikke det at det var ser interessant, jeg hukte at det var som det var, og jeg stod vi hvert år, som jeg har sagt. Det var lojka til at det sier at det er forskjellig for nye utbyggvastelser som det ikke var bruk for det, og så kom det etter, og man oppfann arbeid til det, så er det ganske å si at det er et synder. Nye settande om näka, och det är det näka som är alltid i kjele, så är det att man för och truste ner att det som undergöra man är nog vid sig själv, och det borde man haft, och
Men at det så det som så ikke den nekvært. Men det så ikke så at jeg kommer til førje og få et arbeid og skulle ikke administrere utlendinger og jeg vet ikke skatt og sånt, men jeg fann bare på akkurat mitt i ødelen, jeg vet ikke hva jeg skulle si om akkurat hva det kommer å gjøre, men det er forskjellige som man får som arbeider, man har lyst og hvor gjør, det omsidning. Omsidning av hæs og nødvendig og hæs og nødvendig. Så det for negv av omsidning. Og det kan godt være ivalest det eisende nøyot ved omsidning hvis og skipanen som man og hvis det og hvis man teker flyttar folk og arbeidsfolk utanfra og man skal altså skipanen iverhøver mittel land og kommun og sottmaler og jeg vet ikke altså at jeg alltid det nekva av det øyla tropult og det krever nekva omsydning. Jeg var en funnet og jeg her og i formeren sambandsplassjonen, Jokon, varer, sier at det gav vi forrige var at vi til sosiale etterlitt noen, altså at vi kjente hverandre og tog det ikke så øyelig, nei, på samme måte som jeg sånn, jeg har sånne skipene til tog jeg hvis onker trekker vi søgene, og så vet man det. Og jeg prøver samtidig, selv om sosialt etterlitt jeg var skrevet, så det noe som kan være positivt, men hvis vi tenker og løyver en riktig var fremmede om folk og man følger som ikke har det kan skal samles og i balker som man jo gjør, det skjer foregår resten derfor utenlands, så blir det ikke lett å holde eier ved time. Og det kan eisne være at det føringer eisne blir mer at det ikke blir så lett å ha vært litt vi eisne til større da verre det. Og jeg prater ikke at det bare skal vekse alt, og for en kvann brus, det noe som jeg alltid skreft. Og myntjeng, ja, det vet jeg ikke hvordan lett det være vi tog i. Og det slik ikke einfalt, og ikke einfalt. Vi kan ikke alltid kine, her setter man i verska ettbattens politikk, då det blir for nek folk. Men at det nå en av tog, så nå det alt for få folk. Så det ikke løtt løsning. Jeg har ikke det litt noe løsningene til alt. Og det kan godt være at det som jeg uttaler meg om, som tar vi setter en øyde, eller får jeg vite fra omkring som jeg vil gjøre, at det slett ikke så løs at jeg så har ikke feil. Det ikke avhoksant, jeg har ikke feil før. Og det alltid en god dikt som en jeg praktiserer, at det tar jeg egne barn, og vi kjenner at man gjør en feil, og så ratta feilen. Og lusta vel etter hva jeg har å si. Om neka så vet jeg det som jeg har arbeidet kring hvert noen, at folk halter seg vite alt omkring hvert, hvordan jeg var. Folk her som ikke gjør nytt og eller termeninger til jeg om så vet jeg at det passer ikke. Men det kan alt ikke så leis ut. Så lusta, så gjør vi det av 2 euro og 1 måned til så snakka minne enn vid. Nei, snakka minne enn vi lusta. Skal lusta mer enn vi snakka. Så det bare minnast til det. Så det. For jeg har plakater opp.